Sånn, vet du. Sånn. Nei! Hey, you wanna get high, man? Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til en ny video. I dag skal vi spille et minigame på Mineplex, som jeg lovte dere, og jeg tenkte vi kunne ta noen runder med Dragon Escape. Noe jeg egentlig synes er ganske artig i game mode. Jeg spiller ikke så mye, men det er ganske artig når jeg først fader. Når jeg først spiller det. Og jeg er storkost meg når jeg spiller det, faktisk. Bortsett fra at jeg gjør det drit dårlig hele tiden, da er det ikke så jævla gøy, men utenom det, så er det gøy. Faen, så klarte jeg ikke det hoppet der, eller? Ikke den, eller? Det her er dårlig. Han løper... Oi, au. Skjedde der. Au! Hva skjer, da? Ok, kom igjen nå. Skal vi se her. Så går vi bort her, så hopper jeg over der. Sånn, over her. Ned og opp her. Og så er det den forbannet isparkåren, da. Sånn, der kommer jeg i hvert fall over der, og det er en fordel. Håååå! Nei! Det var en grei tredjeplass da, for så vidt. Det er gjerne det, at jeg kom på tredjeplass med meg bær. Jeg pleier ikke å komme så langt som det jeg gjorde der. Så jeg er pretty happy. Så ja. Men jeg tenker anledningen når vi står stille, at vi kan snakke om noe som jeg tar som en ganske bra minepæl da, på YouTube. Jeg har nå fått 200 subscribers på YouTube, og det må jeg takke alle dere som følger med på meg. Det betyr utrolig mye. Det er 200, det er faktisk 200 som har trykket på subscribe-button, liksom. Greit, liksom, store, liksom, wow, 200, gratulerer, liksom. Men jeg tar det her ganske stort. Jeg tok det ganske stort når jeg fikk 100, og jeg tar det ganske stort nå som jeg har 200, da. Og helt hva jeg skal gjøre, det vet jeg ikke helt, egentlig. Nå kjørte jeg en lang stream her om dagen, og det var jo rett før jeg fikk 200 i går kveld, eller i går natt ble det vel nesten. Jeg husker ikke helt om det var i kveld eller natt, men jeg ble ganske glad. Jeg hoppet nesten ut av senga, for jeg lå i senga da jeg så det, og jeg ble jævlig glad for det. Det var utrolig artig, og ja, jeg må takke alle dere. Dere varmer hjertet mitt, for å si det sånn. Dere er best når det gjelder akkurat det der. Uten dere så hadde det ikke vært noe meg her, liksom, på YouTube. Men nå starter game igjen, så vi må gjøre oss klar for det. Vi skal spille Fruhell, som står der. Så, ja. Dette er vel egentlig en map jeg er hakket bedre på enn det forrige. Jeg har aldri vunnet på det eller noe. Det eneste mappet jeg har vunnet på er for så vidt den der ship. Den der nye mappa som har kommet. Det er ikke så nytt lenger nå, men det var nytt da. Så skal vi se her. Over her. Åh, det var akkurat det. Ja da. Nei, det var feil vei. Han. Opp her. Her pleier jeg egentlig å være ganske forsiktig, fordi jeg er ikke helt sikker på hvor høla er denne her. Ok, sånn, oppe her, over, ah shit. Jeg tar det ganske easy, fordi jeg vil ikke begynne å brenne, fordi det er en ulempe. Slutt å brenne sånn, ja. Over her. Over der. Nei! Jeg ligger foreløpig på tredje. Vi får se hvordan de to bak der gjør det. Jeg må spekke igjen. Skal vi se. Jeg ligger fortsatt på tredje.
Der lå jeg ikke på tredje. Fjerde. Femte. Femte ble det til slutt. Ja, det er ikke så altfor gærent da. Jeg kunne gjort det mye verre enn det da. Så jeg er ganske happy, og ja. Jeg tenker vi tar et par game til. Eller, vi tar en game til, så er det liksom en på hvert map da, for å si det sånn. Så nå til neste tema jeg kan snakke om mens vi står stille. Det er gullsnutten, folkens. Så du. Er det litt players der? Nei, det kommer til å starte nå. Gullsnutten, det gikk nå søndag klokka 8:30. Jeg vet jeg sa 9:30, men det er 8:30. Det var et gøy. Det er gullsnutten, det var et awardshow for youtubere da, for om dere ikke har fått med dere det. Og det var da 7 priser som ble delt ut. Jeg trodde det var 5 eller 6, men det var 7 priser. En av dem gikk til Newberg, en av dem gikk til Hemistorm, en av dem gikk til Preb, to av dem gikk til Prebz og Dennis. Og Stina Blogg og Pistol Shrimps var dem som fikk priser. Jeg tror jeg sa 7 priser nå, alle som vant. Hvem som vant hva, det er liksom, det er ja. Det er ja. Så, nei, ble det vært på her? Ja, ja. Da ble, det blir fortsatt 300 da. Men vi får se hvordan det går nå. Vi starter greit, over her, det er bra. Da var det en liten lag spike, men det overlever vi for nå. Så klarer vi det å hoppe her? Nei. Det gjorde vi jo i selvfølgelig ikke. Over her. Over der, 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 og der. Der, ja. Sånn, ja. Der gikk det etter hvordan jeg ville at det skulle gå. Det ligger vi. Så over her, så ned her, og så over den, så ned her igjen, og ikke hoppe der, for det er bare dumt. Og så ned her, rundt her, over der, over der, over der, over der, over der, over der, over der. Og så kommer jeg, falt jeg faktisk helt ned der, men det gjør ikke noe. Jeg ligger langt foran dragen. Han, vet du. Da klarte vi den nå, det er bra. Det liker vi. Over den. Så rundt den. Så opp her. Og opp der. Nei. Har jeg, ja, leap. Jeg kan ikke bruke leap anymore. Nei, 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 da får vi løpe tilbake til hit. Han, vet du. Han, sånn, sånn, sånn. Sånn, nei! Nei, tredjeplass igjen. Ja, folkens, det ble to tredjeplass og en femte. Det er ikke så alt for gærent. Det kunne gått mye verre enn det, for å si sånn. Mildt sagt. Så jeg vil takke for at dere så på. Legg en like, kommenter og abonner om du ikke har gjort det enda. Gjerne legg en til som favorite og del med dine venner. Og ja, så snakker vi i morgen. Ha det bra!